Visste du at du kan spille inn skjerminnspilling eller screencast i PowerPoint? Det er faktisk enklere enn hva du tror. Vi skal se på det i denne videoen. Først må du finne skillekortet som heter Spill inn. Og det finner du opp på toppen her, og da skal jeg velge det valget som heter skjermopptak. Det er nå viktig at du har liggende klar i bakgrunn det skjermbildet som du ønsker å spille inn fra. For i det jeg trykker på denne knappen, så minimeres PowerPoint, og så kan jeg gå inn og velge det området som jeg skal spille inn på. Tenk på at hvis du vil at det skal dekke hele skjermen, som ofte nå er 16:9, så bør du ha et utsnitt à la dette. I dette tilfellet så velger jeg bare det området som jeg ønsker å spille inn, og merker det med disse røde stripla strekene. Så slipper jeg. Nå gjør jeg meg klar for å spille inn. Jeg har med lyd. Jeg har på her at man skal se muspila mi over skjermen. Disse kan man deaktivere hvis man ønsker. Jeg trykker altså på knappen her Spill inn som kommer på toppen. 1, 2, 3, så gjør jeg det. Her viser jeg på en webside hvordan det går an å lage en god PowerPoint-presentasjon og hvordan man skal ta notater til dette. Legg merke til at jeg har lagt PowerPointene og så videre. Jeg trykker på stopp oppe på toppen. Da kommer denne videoen inn i selve lysbildet mitt. Hvis jeg trykker på play nå, så begynner den å spilles av. Her viser jeg på en webside hvordan det... Hvis jeg nå ønsker å høre om størrelsen på den, så klikker jeg på selve videoen, og så kan jeg minimere størrelsen. Og i og med at jeg skal ha en på toppen her, er ikke alltid det så lurt, men jeg har valgt at jeg skal ha en overskrift som heter skjerminnspilling, og så kan jeg dra den ut det området jeg ønsker at skal spilles av. Legg merke til på toppen at vi har fått to røde faneark. Her er fanearket for videoformat. Her kan vi velge mange forskjellige utsnitt i designet. Det skal ikke jeg gjøre nå. Jeg skal gå over på det skillekortet som heter avspilling. Og her inne på avspilling så er spørsmålet, skal videoen for eksempel starte automatisk? I dette tilfellet så vil jeg at den skal starte ved at jeg klikker på videoen. Så ved å klikke på trykker jeg på da. Og hvis jeg nå går og viser lysbildet, så vil det bli sånn at nå kommer jeg inn, og det er først når jeg klikker på lysbildet. Her viser jeg at på videoen en webside hvordan det går an å... Om du ønsker å klippe vekk start eller slutt på videoen, så kan du gå opp her og trykke på trim video. Da får du opp sekvenser sånn at du kan på en måte høre til hvor du er i videoen. Jeg trykker på stopp oppe på... Hvis jeg skal ta vekk, jeg trykker på stopp. Jeg trykker. Da ser jeg her at det er akkurat der den begynner å gå. Så går jeg inn, og så drar jeg den rød til det området. Og så nå kommer den. Og da trykker jeg vekk, jeg trykker på stopp. Da er det sånn, og da trykker jeg OK, da har jeg fått det utvalget jeg ønsker. Hvis du ser i min video, så er det litt sånn irriterende fordi at jeg har innspillingsverktøyene synlig oppe i høyre hjørne, og der har det egentlig ikke så veldig mye å gjøre. Jeg skal bare vise kjapt hvordan du fjerner det. Så når jeg går på spill inn, skjermopptak, så trykker jeg på denne knappen. Da vil du sånn, når jeg trykker på spill inn, så går den opp. Og så starter skjerminnspillinga, og det er først når jeg skal stoppe, da går jeg opp mot toppen av skjermen, og så trykker jeg på pause eller stopp. For vit, det går også an å trykke på pause, og så trykker man til stopp til slutt når man er ferdig med å spille inn videoen. Til slutt skal jeg vise hvordan du kan ta med deg denne videoen til en annen programvare, eller lagre den som en selvstendig videofil i MP4 videoformat. Da går du oppe på videoen i lysbildet, du høyreklikker, så velger du lagre medier som. Da får du opp en dialogboks for å skrive inn et filnavn. Du velger hvor videoen skal lagres en og trykker lagre. Jeg velger under mine videoer i dette tilfellet. Nå er den lagret som en videofil. Det kan ta litt tid avhengig av hvor lang videoen er. Og etterpå finner du den i filbehandleren under mappa videoer som jeg har lagret til nå, så kan du trykke på videoen, og nå er den en selvstendig videofil. Her viser jeg på en som du kan bruke til hva du måtte ønske.